Hei, jeg skal nå vise deg hvordan du betaler for en organisert fritidsaktivitet i Aya-appen. Først må du velge barnet du skal betale for. Jeg skal betale for Per, så da velger jeg han. Fakturaen jeg skal betale nå er til Aske Golfklubb. Da velger jeg dette fra listen. Deretter fyller jeg inn hele beløpet på fakturaen og KID-nummeret. Nedenfor bekrefter jeg at dette er en varig aktivitet, og at det gjelder for dette barnet. Jeg sjekker at all informasjon er riktig, og trykker ja, informasjonen stemmer. Fakturaene jeg skal betale for nå, har et beløp på 1000 kroner. Per har mer enn dette på konto, og jeg kan trekke hele beløpet fra hans AIA-konto. Betalingen er nå fullført, men jeg har et barn til jeg skal betale for. Jeg trykker derfor betal neste faktura, og velger Solveig i neste vindu. Utestående fakturer fra Norges idrettsforbund vil automatisk komme opp i nedtrekkslisten. Velger du en slik faktura, vil beløpet og KID-nummeret automatisk komme opp. Jeg bekrefter at dette er en varig aktivitet, og at det gjelder for dette barnet. Deretter sjekker jeg at all informasjon er riktig, og trykker ja, informasjonen stemmer. Denne fakturaen har totalbeløp på 2500 kroner. Solveig har kun 1199 kroner på sin AIA-konto. Jeg må derfor betale mellomlegget. For å gå videre trykker jeg på knappen. På neste side velger du betalingsmåte og trykker neste. Jeg fyller inn telefonnummeret mitt og fullfører transaksjonen ved å åpne Vipps på min telefon. Nå er jeg ferdig med å betale regningen for i dag. Jeg trykker avslutt og kommer tilbake til hovedsiden.